Hjertelig velkommen til The Stream. I kveld så skal artistene våre sette sammen sine egne drømmeopptredener, og det kommer til å bli helt fantastisk. Men som programleder, hvis jeg skulle sette sammen min perfekte drømmeåpning på en slik sending, ja, da ville jeg gått ut på scenen på et fullsatt Chateauneuf, tatt imot litt applaus. Gjerne fyrt av litt konfetti. Så skulle vi hatt et trommesett. Der har vi jo et trommesett, så da ville jeg gjerne bare tatt av meg jakken. Gjort meg klar. Bare satt meg ned. Og så bare startet show, egentlig. I need you right now. Yeah, I need you.